Ja, da står vi her med Anette og Mireia fra CIC. Første møtekøppen. Nå er dere blie og glade, fått god mat på Scandic. Hvordan har dagen frem til lunsj vært, Mireia? Veldig bra. Veldig positiv møter. Med sannsynligvis nye kunder for oss. ja, absolutt. Veldig fornøyd. Supert. Nå skal vi snart i gang, Anette, med andre økt. Mm. Er det noen spennende dere skal møte nå etter lunsjpausen? Ja, absolutt. Det er det. Så det gleder vi oss til. Hva er det som er det viktigste for dere når dere møter disse enkeltpartnerne? Kartlegge om hva vi kan gjøre for de, og motsatt. Hva vi kan bidra for å hjelpe dem, og ja. Har dere møtt noen i dag, Mireia, som dere kan handle nå? Ja, det kan vi. Ok, så bra. Det har vi gjort. Ja. Og det er jo sånn nettverk skal være. Det er det. Da gleder vi oss til annen omgang av møtekøppen. Yes! Bra, supert. Lykke til. Takk.